Så har jeg jo en historie som også er sann, da. Jeg kan ingen vitser, så jeg må ta det jeg har opplevd selv og hørt selv. Dette er en dame jeg traff på sykehuset i Hammerfest som fortalte at hun hadde enormt mye problemer med underlivet i mange år. Og den overlegen og gynekologen på Hammerfest sykehus, han var altså flink. Han hadde sydd og operert og virkelig holdt på med henne i mange år. Stelt henne, ja. Men det verste hun hadde opplevd seg, og hun hadde aldri vært så flau, det var den gangen hun kom inn som øyeblikkelig hjelp på poliklinikken. Og ble lagt i en sånn her, dere har sikkert sett en sånn bøyla, som man har beina i. Det var plassert mot døra. Og hun lå der og så ingenting, og så går overlegen forbi. Og tar en kikk inn døra og ser akkurat underlivet og sier, «Er det ikke hun Martha fra Øksfjord?» En gammel kjenning, mann.